Min aller første dans var vel da jeg i, jeg tror det var 4. eller 5. klasse, begynte på jazzballett. Hvor jeg danset faktisk da i sammen med andre. Men fra jeg var veldig liten så danset jeg med mine kusiner. Vi gjorde Bobby Socks på peisestuebordet nede i kjelleren. Det tror jeg var sånn i 10-11-årsalderen på min mors danseskole. Og jeg husker at jeg skulle være veldig høflig og korrekt når jeg bød opp en jente til dans. Let it swing, let it rock and roll. Og siden jeg hadde langt hår så fikk jeg lov å være Hanne Krogh. Kusine Kari måtte være Elisabeth for å ha det kort hår. Min aller første dans i livet. Og faderen, hvor var jeg da? Altså min første, aller første dans, det må jo være gledesdansen over at jeg hadde fått min første karakterbok på Fagernes barneskole. Jeg var veldig stolt når jeg fikk SG i nynorsk. Min aller første dans, ja. Ja, hva var nå den? Jeg tror da jeg ble glad i å danse, var jeg vel en sånn rundt 12 år. Meg og min bestevenninne Janne, vi skulle på skoleball. Og da var det å danse swing. Det var veldig gøy da vi var barn. Så det var med ordentlig med sånn hestehale, strutteskjørt, joggesko. Og vi danset swing som bare det, og kastet hverandre opp i været. Det var da jeg skjønte at jeg egentlig bodde og danser i meg. Det må ha vært i 5.-6. klasse. Det var med, jeg tror det var med Erik, hvis jeg ikke husker feil. Så ble vi kjæreste. Så han ble vel litt imponert, tenker jeg da. Og så kysset han meg, og da ble det slutt. Min aller første dans, den har jeg ikke hatt ennå. Og den kommer 14. september, og jeg gruer meg. Det blir min første dans. Har du aldri danset? Jeg har aldri danset ordentlig, nei. Det kan jeg påstå med hånda på hjertet. Frem til siden sammen, frem til siden sammen. Det var i gymsalen på Elverum Folkehøyskole, sammen med min bror Svein. Vi pleide å skru på musikken der og gå bananas mellom ribbevegger og tau. Det var min første dans. Jeg vet ikke hvor gammel jeg var, det var kanskje den første, for jeg var sikkert 6 år i alle fall. Jeg har jo danset før det, men som jeg kan huske da, så var det... Da hadde jeg organisert da, for jeg skulle jo entertaine selvfølgelig. Så jeg hadde fått til å ta fram en boomblaster eller sette på anlegget. Jeg husker ikke hvordan det var, og så bare, her har du Michael Jackson, så er det pappa, fyr på. Og jeg gikk liksom ut, hadde fått nok med en hatt liksom, og gikk midt ut på gulvet der og bare, ok, alle må se på meg! Ja, det er dritgøy. Så jeg kjørte jeg bare på, folk klappte, og jeg bare, yes! Give me the applause, give me the applause! Det var litt av et spørsmål. Min aller første dans, vet du hva? Jeg har danset mye i mitt liv. Jeg kan huske at jeg står alene på stuegulvet og viser meg fram foran hele familien og bare hermer etter Michael Jackson. Men min første ordentlige dans, det tror jeg må være på en skuespillefest. Det var jo bare skuespillerne på Hotel Cæsar og Rudy Klaas. Sugde tak i meg. Hun er utdannet danser fra Bårdar-instituttet, og hun kan danse. Så jeg vil absolutt si at jeg har danset mye helt til jeg møtte Rudy Klaas, og det var min første dans!